Vi vil gjerne, nei, du må holde opp. Mulla Krekar, vi vil gjerne spørre deg. Hva synes du om dommen som kom i dag? Det er veldig horisont. Kom til meg, sommer. Det er til oss. Jeg sa til deg. Nei, Han kom med oss. Det må respektere dette. Det uforståelig. Respekt oss. Ja, jeg skjønner ikke hva du mener, men vi kan jo naturligvis filme. Balka, Eiva! Kan jeg snakke med dere, sjef?